Starte med deg, Morten Borgåsen, Anton Sport. Først og fremst gratulerer med butikkåpning her på Bekkestua. Norges største Anton Sport-butikk. Hvor glad er du for at dagen endelig kom? Nei, det begynner jo å nærme seg. Det er noen timer igjen, men vi har sett frem til dette. Nå har det vært byggearbeider, og vi har holdt på døgnet rundt i lang, lang tid, så vi gleder oss til åpning. Og bak deg her så ser vi bilder av Ernest Asante. Stabæk får en helt eget hjørne i butikken her, som vi er veldig glad for. Vi står her med daglig leder Lars Hjort også. Hvorfor er vi så glad for å få vært med på dette samarbeidet her, Lars? Ja, altså siden butikken ble borte i Bekkestua i 2012, så har vi lett etter muligheter for å komme tilbake til Bekkestua, for det er liksom sentrum for oss her. Og når vi fikk muligheten sammen med Morten og Anton Sport, så ble vi veldig, veldig glad. Fordi at da får vi en helt unik mulighet til å profilere klubben for supportere, medlemmer, frivillige og omverden. Så det er en gledens dag for at vi får til dette her nå. Hvorfor vil Anton Sport ha Stabæk med på laget, Morten? Jeg føler Anton og Stabæk, det er hånd i hanske. Vi begge er fra Bærum. Stabæk er jo utvilsomt Norges mest spennende fotballag. Og Anton Sport er utvilsomt Norges mest spennende sportskjede. Så noe særlig bedre match, det finner du ikke. Hva Stabæk-effekter og den slags får man kjøpt her i butikken i dag? Per nå så får du kjøpt alt dere fikk kjøpt i brakka tidligere, men vi har jo lyst til å dra det litt lenger, så rundt sesongstart 2015 så kommer det nye spennende produkter med den herlige Stabæk-logoen på. Fantastisk. Og Lars, det at vi er her nå, midt i hjertet av Stabæk-land på Bekkestua, med rett ut mot torget står vi nå. Hva betyr det for Stabæk-fotball? Enormt i forhold til å bygge omdømme og tilby våre medlemmer, supportere, hele Stabæk-familien et helt nytt produkt. Fordi vi har ligget nede et par år. Vi har hatt begrenset åpningstider, begrenset utvalg. Her får vi det, vil jeg påstå, den beste eksponeringen du kan tenke deg. Dette skal bli Norges beste supporterbutikk. Så håper vi bare at alle støtter oppunder, handler masse hos Anton Sport på Bekkestua, slik at dette her blir en suksess for begge parter. Morten, litt om åpningstiden. Når kan Stabæk-fansen komme og kjøpe det de trenger her av billetter og effekter og det som måtte være? Nei, her holder vi åpent fra 10 til 8 på hverdager og 10 til 6 på lørdager. Så det blir en stor forskjell fra å gå med kart og kompass i brakka to kvelder i uka.